Vår store entertainer og altmuligmann innen showbiz, Yngvar Numme, døde natt til i dag, 79 år gammel. Lise Tunes-lederen sang, skrev og regisserte gjennom en lang karriere. 1, 2, 3, 4! Dette var kanskje hans mest kjente sketsj. Er det slutt, da? Start spreading the news. Om han som har lært seg å synge I'm leaving today. New York, New York, med hakk i plata. New York, I want New York. Men det var bare en av utallige sketsjer og sangnumre som Yngvar Numme skrev og fremførte sammen med gruppa Dizzy Tunes. Og kanskje spesielt med sin makker. Tor-Erik Gunnstrøm. Jeg vil takke konjakken! Numme var humoristisk og ikke minst musikalsk motor i gjengen som først slo gjennom som en musikkgruppe. Vi spinner ikke Kalinka, vi drekker Kalinka. Senere preget de norske revyscener i flere tiår. En underlig stor dag. Blant annet sammen med navn som Grete Kausland, Wenche Myhre og Hege Skøyen. Og apropos Hege Skøyen. Hei, hei. Det er Sterken Gunnarsen her. Numme har også regissert og skrevet flere forestillinger, sketsjer og sanger for andre komikere og artister. Han var blant annet mannen bak Hege Skøyens kjente karakter, Sterken Gunnarsen. Yngvar Numme har gitt landet vårt latter, musikk og glede. Han ble 79 år gammel.